Filmen handler om øyets anatomi. Øyet, det er en imponerende avansert struktur. Vi starter forrest med hornhinnen, kornea, som er gjennomsiktig. Bak der ligger iris, regnbuehinnen, som en sirkulær muskelring. Inni midten her så har vi pupillen, og den bestemmer hvor mye lys som skal slippes inn til netthinnen. Bak pupillen så ser vi linsen. Den henger i noen tråder, festet til ciliarlegemet, som består av glattmuskulatur. Og så legger dere merke til små prikker her. Det er en kanal for drenasje av kammevann. Øyeeplet, den består av tre lag i veggen sin. Den ytterste, den hvite der, den kalles for sklera, eller senehinnen. Den er tykk og hvit. Når folk har gulsot, så er det fordi bilirubin hopes opp i blodbanen, og da ser man det tydeligst på dette hvite området av kroppen. Innenfor sklera så har vi kyroida, eller årehinnen. Den består av pigmentceller og årer. Og helt innerst, den gule her, det er netthinnen. Den kler det meste av øyeeplets innside. Netthinnen, den har fotoreseptorer, som er øyets sanseceller. Og disse oversetter lyset fra omgivelsene til nerveceller. Og nervefibre fra hele deler av netthinnen samles og går over i synsnerven og går inn i hjernen her. Så har vi også midt inni her glasslegemet. Og lyset går da ubrutt fra omgivelsene, gjennom kornea, gjennom pupillen, linsen, glasslegemet og treffer netthinnen. Nå skal vi se på kornea, og det er denne gjennomsiktige hinnen her. Det er bindevev som er kledd med tynt epitel på hver side. Den har ingen blodårer, så korneatransplantasjoner er relativt ukomplisert immunologisk sett. Det blir ikke noen avstøtningsreaksjoner, nettopp fordi den ikke har blodårer. Kornea er helt gjennomsiktig. Den er altså rikelig med tynne nerveendinger, og det er veldig fint, fordi det er sånn at hvis det kommer et sandkorn eller fremmedlegeme på hornhinnen, så skal det gi oss smerter, for da er det et signal om at det sandkornet, det må bort. For hvis det blir liggende der, så blir det en skade, og det vil kunne påvirke synet senere. Så når vi kjenner smerte, så vil vi da gå og skylle øyet og gjøre hva vi kan for å bli kvitt dette fremmedlegemet. Så har vi kommet til iris. Den har en åpning i midten som er pupillen, og dere har jo sikkert lagt merke til at pupillestørrelsen kan variere. Den kan variere fra 1,5 til 8 mm, og disse glatte muskelcellene de regulerer størrelsen og fungerer da som en blender. Så vet vi også at øyenfarger er veldig forskjellige, og det skyldes pigmentceller. Hvis vi har et høyt antall med pigmentceller, så vil øyefargen være brun. Hvis det er få, så blir øyefargen blå. Og hvis det er et middels høyt antall, så blir det mer en grågrønn øyefarge. Linsen, den er også gjennomsiktig. Den er festet i ciliarlegemet, som består av glatt muskulatur. Og når vi skal se på kort hold, så vil den glatte muskulaturen i ciliarlegemet trekkes sammen. Da slapper disse trådene av, og vi får en rund linse. Når vi skal se på langt hold, så skjer det motsatte. Da slapper ciliarlegemet av. Da blir disse trådene stramme, og linsen blir flat. Så ciliarlegemet regulerer altså linsens krumning og sørger for at vi skal se skarpt. Kammevannet produseres av ciliarlegemet og passerer gjennom pupillen til fremre kammer her. Fremre kammer er mellom hornhinnen og regnbuehinnen.
Hvis dere kjenner på dere selv, hvis dere lukker øynene og kjenner litt på øyet, så vil dere kjenne at det stikker litt ut. Og det er da et overtrykk som gjør at øyet holdes utspill, fordi produksjonen av væske er raskere enn drenasjen. Men så er det noen ganger sånn at ved sykdommen grønn starr, så er det et eller annet feil med denne drenasjesystemet, og da vil det hopes opp mye væske, og denne væsken vil da gjøre at det trykket inni øyeeplet blir høyt og påvirker synsnerven, ødelegger den, sånn at man får problemer med synet. Glasslegemet, det er en klar geléaktig masse som sikrer at øyeeplet bevarer sin form. Når vi skal se, så er vi avhengig av at lysstrålene treffer en hornhinne som er klar. Den går gjennom kammervæsken, gjennom en klar linse og et helt glassklart glasslegeme og treffer netthinnen.